lagde en regel for meg selv, som var at jeg bare skulle lage lyder fra ARP 2600. ARP'en bare navnet på synten. Det vel de kjappeste fire låtene jeg noensinne har lagd. Fan av Inspector Morse, men Inspector Norse, det faktisk en fyr på YouTube som har lagd hundrevis av dansvideoer. Eller blant alle de musikkvideoene så var det en video hvor han viste hvordan han lagde et rusmiddel som han kaller for Inspector Norse spesial. Et eller annet med noen kemikalier som man kan kjøpe i butikk og fryse ned og masse fancy greier. Men han kan gjøre det selv, altså han viser på en måte hvordan du lager det. Jeg ble bare fascinert av her Inspector Norse og måtte bare dedikere neste låt til han. Marius? Ja. Ja. Hva skal jeg si? Altså, lidenskapen min for musikk, det handler jo egentlig om at jeg elsker å danse, liksom. Og at det er enkelte typer elektronisk musikk som bare gir meg så jævlig lyst til å danse, og at jeg føler at jeg liksom må danse når jeg hører det. Jeg hadde jo egentlig tenkt å flytte herfra, også, når jeg var ferdig med videregående og hadde vært her et par år, men så ble jo faren min syk og sånn her, og så fikk jeg liksom følte å rette tingene å gjøre og bli værende så her da. Ja, det her det er Mount Everest. Det liksom et sånn, på en måte et bilde for meg på alle tingene som jeg vet ikke, ja, alle tingene som jeg har liksom prøvd å få i stand da, men som ikke har funket helt da. Sånn som kanskje beste eksempel er jo liksom musikken og sånn, som jeg drev å sysle med og liksom føle at jeg har fått det til i den forstanden at jeg liksom har fått laget kul musikk og liksom sånn da. Jeg vet ikke, det bare skjer ut som at det er noen som bryr seg om det, liksom. WHATEVEREST. Det er bare oppsamling av alle de tingene som bare ikke har funket for meg, sånn som jeg trodde at jeg skulle gjøre, da. For det første, alt er mitt, ja. Jeg fikk jo hus av faren min. Vi hadde jo et bakeri. Like borte i gata er det også. Men etter at han ble syk, så var det ikke noen mulighet til å drifte det. Jeg klarte ikke helt å måtte holde det i gang selv. Så da ble det omgjort til et solarium.
Vi har snakket om det før TV-en funket, sant? Den, nei, du kan bare legge fra deg. Den fungerer ikke, pappa. Du får ikke til å funke. Pappa, jeg kommer tilbake i morgen, så skal jeg ta og fikse TV-en, ok? Jeg skal fikse TV-en i morgen. Ok? Hvor ofte er du her, da? Nei, jeg prøver å komme hver dag, da. En liten tur, i hvert fall. Altså, jeg er jo 27 år. Så jeg føler jo liksom litt at jeg ikke gidder å drive og stress med sånn her... Nå skal jeg få til å bli han som lager de kule tingene, liksom. Jeg har liksom på en måte... gitt opp den litt, da. Den delen der. Jeg lager det jo med jevne mellomrom, liksom. Jeg gjør jo det. Ja, det er jo en eller annen form for sånn designer-aktig drug, da. Jeg vet ikke helt om det liksom er... Jeg vet ikke helt om det er lovlig, på en måte, da. Det som er at man finner jo det meste av oppskriften på nettet, på en måte. Så det her er bare en... Inspector Norse special. Den sprayen her skal fryses. Får ut noen sånne bitte små krystaller som jeg bruker videre senere. Jeg gjør det mot meg selv hvis jeg helt tatt gjør noe, liksom. Så det er bare min måte å... Jeg vet ikke, ha det kult på, liksom. No bad days, var det? Nei. Jeg vil si at etter at fjellet Mount WHATEVEREST toppet seg, så kan jeg vel si at jeg hadde behov for en litt ny innstilling til ting. Jeg tenkte at, eller jeg fant kanskje ut da, at liksom at jeg ikke har det behovet for å liksom lykkes da, med de tingene jeg gjør på samme måte som før, at jeg liksom klarer å slappe av mer med det. Og derfor har jeg kommet frem til at mottoet mitt på en måte er liksom no bad days da, fordi det er det jeg bestemte meg for å ikke ha. Alle sammen sier på fest, Nina, Nina, kom og sitt med oss da, Nina, Nina. Ta den her. Hæ? Ta den her. Hæ? Slutt å finne. Går det bra? Ja. Slutt å synge, da. Men da, er det... Skal vi ta en pause, eller? Ja, altså, vi filmer jo hele tiden. Det er det som, ja, ja, ja. Det er det som er meningen. Slutt da, slutt da! Ok? Det går bra, det går bra. Bare vent litt, bare ikke med snakk. Ikke med oss, ikke med oss, ikke med oss, ok? Marius! Bare... Nå har du... Ja, men de gjør ikke noe der. Shhh, shhh, shhh. Stopp, stopp, stopp.
ikke hvem jeg ikke er. Han er med ikke færdig bare. Det han ikke. Han der, han ikke færdig bare. Ordne opp litt I huset, kanskje. That's about it. Og så skal jeg se der, skal jeg en tur på solariumet og vaske sengene der. Det egentlig alt jeg skal. Husker du noe fra I går, eller? Ja, jeg husker at det var ganske vilt. Det gjør jeg jo. Herregud! Herregud! Bare hvite klær, lys, alt sånt. Jeg bare tenkte, jeg kjenner det ser så jævlig fint ut, liksom. Skjønner du hva det? Ja. Ja, ja. Så jeg bare, ja, ja, det en jævlig god plan, liksom. Det var ganske ille. Kom jeg dit jeg ville, og så fikk jeg nye ting jeg ville gjøre I stedet, liksom. Det jo ikke alt man driver med på et tidspunkt som man driver med evig, liksom. Jeg mener, jeg ville jo ikke Oslo en gang av, liksom, men jeg føler allikevel at jeg trakk vingelobbet. Jeg gjør det. Skjønner kanskje hvorfor. Ja. Det et eller annet som helt sykt befriende med å bare komme ned hit. Sett på noe rave. Drithøgt. Ingen folk. Sola går ned. Og bare dans, liksom. I en time, I to timer, liksom. Bare ta meg helt ut. No bad days. Australia coast, liksom. Det som jeg sier, det jo ikke rart at jeg har no bad days som motto når du ser skiten her. Ja, vel?